Vi er igjen i ødemarka. Vi skal ta oss og teste ut litt audio, visual, smoothness. Vet du, det er noe fi her oppe. Så er det en rex der borte. Den rexen skal vi altså ta med masse. Det var sånn man gjorde det. Grunnlaget til denne testen her, skal jeg sjekke når, hvilke tilfeller audio er for lavt, eller om audio er for høyt. Mikrofonsettings er på 50%. Hardy little plant. You'll help. Jeg var der nå, ass. Oi, oi, oi. Balle, folkens. Det er jo... Se der, ja. Har det stivnet for deg, eller? Ja, har det stivnet for deg. Thank you.
Ja, kom igjen nå. Weakpoint her, er jeg. Sånn, ja. Du ble kill den der. Nå vil jeg få ta. Da var det over ut med deg, mister. FPS. Fantastisk. Nydelig.